Og Sota var stedet der de prata I glede Om kampa som enga spilte Det har spillerne oppført seg veldig bra. De følger fair play-reglene, og de tar hensyn til hverandre. De bruker alle på laget. Jeg vil absolutt si at de har fulgt opp til forventningene. Fotballforbundet adopterte konseptet vårt. De syntes det var så bra at det måtte vi få ut I resten av landet også. Så nå det mange klubber I hele landet som arrangerer fargerik.